Ting kan bli rotet I livet. Hvis du gjør det riktig. Derfor har vi laget Roomba Combo G7+. Den den eneste virkelig håndfri robotstøvsugeren og gulvvaskeroboten. Og den eneste med gulvvaskeklut som løfter seg helt vekk fra teppet. Noe som forhindrer vått søl. Den så intelligent at den kan rengjøre når du vil, hvor du vil. Og den unngår livets små hindringer. Slik at du ikke trenger å rydde opp før den rengjør. I tillegg vet den når den må lade opp og tømme seg selv, slik at du slipper å tenke på det. Bare slipp Roomba Combo G7+ løs på gulvene, så blir alt skinnerent.